Nå er jeg på strikkekafé på biblioteket, og her sitter en fin gjeng rundt bordet. Jeg tror vi setter oss ned her, ja. Hei, hva heter du for noe? Jeg heter Mathilde. Mathilde, og så her har vi... Mille. Mille. Og Ingrid. Hei, Ingrid. Du, fortell meg litt hva dere driver med nå. Vi strikker. Ja, og hva er det dere strikker i dag, da? Støvklutter. Ja, men det er bra, det er fint å ha en støvklutt, trenger vi jo alle. Ja. I hvert fall gjør jeg det. Du, nå er dere på strikkekafé, og se, her går det rundt og rundt. Kan du si litt, Mathilde, hva... du har jo rød farge, da. Ja. Da har du vært med på strikkekafé tidligere, eller? Nei, ikke, aldri. Aldri, nei? Er du glad i å strikke? Ja, veldig. Ja. Hvorfor liker du å strikke? Fordi farmor har alltid gjort det sånn det blir gøy for meg. Ja. Og så har vi gjort det ganske mye på skolen, og det er gøy. Ok. Hva er det du har strikket på skolen? Vi har strikket en sytteunderlag. Oi, så bra. Hvor er det du går på skolen? Jeg går på Langeland skole. Mm-hmm. Du, du sa at farmor hadde strikket ganske mye. Hva er det hun har strikket til deg? Hun har strikket lue og det her. Ok. Votter, jakke, tepper. Ja, er, så mye. Det er ikke bare til meg, det er også til søskenen mitt, Jessica. Så koselig, ja. Ja. Det synes, går det bra, eller? Ja. Det, du har kommet ganske langt allerede. Ja, hva skal du gjøre når du er ferdig med den der, da? Jeg har tenkt å gi det bort til farmor. Å, så koselig. Da blir hun sikkert glad. Ja, se her, vet du. Her får du litt hjelp av June. Hun er ikke lærer, men vi kjenner henne. Går det bra? Du, hvor lenge har du strikket, Mira? 2 uker. 2 uker bare? Og så har du kommet så langt allerede. Da må vi titte litt, må vi zoome litt inn på det. Det blir kjempebra. Og du, Ingrid? Siden jeg var 5. Siden du var 5 år? Hvordan begynte du å strikke? Mormor gitt meg et strikkesett da jeg var ganske liten. Ok. Og da fikk jeg så lyst til å strikke. Mm-hmm. Har du vært med på strikkekafé tidligere? Ja, jeg var med en gang i høst. Mm-hmm. Hva synes du om det? Nå er det jo, da var det høstferie da, kanskje. Og nå er det vinterferie. Er det ordentlig å ha noe å finne på i vinterferien? Ja. Mm-hmm. Ja. Spesielt når mamma og pappa jobber. Ja, da er det greit å ha noe å finne på. Går det bra rundt på bordet her, eller? Yeah. Ja. Det blir kjempefint. Mange fine farger. Ha det koselig alle sammen. Ha det.